L'Oréal Paris presenterer True Match Tinted Serum. Nå med mikrohyaluronsyre, en lett dekkende foundation med pleiende serum, for fyldigere hud og fukt i opp til 24 timer. Passer til sensitiv hud. Bare noen dråper gir huden et naturlig og strålende utseende. True Match Tinted Serum fra L'Oréal Paris. We're worth it.